Hei, og velkommen til min kanal! Nå står jeg og venter på drosje, for nå skal jeg inn til sykehuset igjen for en samtale med en karkirurg angående å legge en fistel i armen min. Det er altså i forhold til dialyse, sånn at jeg skal slippe å bruke katetere på brystet, siden det er større infeksjonsrisiko, blant annet. Så får vi se hva kirurgen sier. Jeg er ganske spent selv, fordi jeg har veldig lyst på å få den fistelen, fordi da blir alt så mye enklere. Da kan jeg dusje uten å måtte dekke til området, og jeg kan bade for første gang siden jeg begynte i dialyse, egentlig. Jeg kan bade i sjøen, bade i badekar, boblebad, altså, ikke sant? Livet blir bare mye enklere, rett og slett. Så jeg håper det går bra, og så kommer jeg til å vlogge litt utover dagen. Og så håper jeg du liker videoen, og hvis du har lyst til å se andre videoer, så er det bare å abonnere. Da håper jeg at du vil følge med videre, og så ses vi i løpet av dagen. Frøkene har kommet hjem, heldigvis. Jeg er veldig sliten, så nå skal jeg gå en liten tur med Millie. Og så skal jeg rydde bitte litt, og så skal jeg legge meg, og så skal jeg sove. Man blir så sliten av å reise frem og tilbake til sykehuset. Og i hvert fall når man har veldig lite energi, og blir veldig fort sliten av ingenting. Men, sånn er det bare. Nå skal jeg få rydda litt her, for det ser ikke ut. Og så skal Millie luftes. Og så skal det soves. Så får vi se hva jeg får vlogga mer om i løpet av dagen. Det er ikke så mye spennende som skjer i hverdagen min. Så dere får bare beklage hvis det er veldig kjedelige snapper. Vlogger! Men jeg setter i hvert fall veldig stor pris på om du følger med. Men ja, nå skal jeg få Millie til å gå ut på tur. Og så ses vi. Hei! Da måtte jeg faktisk spille inn en ny video. Fordi da jeg skulle redigere denne videoen her, og skulle ta med de klippene fra sykehuset, så viste det seg det at det var veldig dårlig lyd på de klippene, dessverre. Så da må jeg bare kutte inn med en ny video. Uansett, timen gikk veldig bra. Det var bare en undersøkelse der de brukte ultralyd for å sjekke årene mine. Og så var det en samtale om operasjon og hvordan operasjonen ville foregå og hvordan tiden etterpå ville være.
Det som de kom fram til, var at jeg ikke kunne ha fistel i den armen som jeg i utgangspunktet skulle ha det i, på grunn av at jeg hadde for små blodårer. For jeg skulle egentlig ha det her, liksom nede på venstre hånda. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke ha det på venstre hånda i det hele tatt, faktisk. Så i stedet for å ha det på den siden, så skal jeg da ha det i gropa her. Det skal de lage et snitt der, og så skal de legge inn liksom oppover her da. Og da skal de sy sammen to blodårer, hovedpulsåret, og den blodåra som de pleier å ta blodprøver i, hvis jeg ikke husker helt feil. Grunnen til at jeg har bestemt meg for å ha fistel i stedet for kateter, er fordi at det er mye bedre. Når man har kateter her, så er man utsatt for infeksjoner, og hvis man får infeksjoner her, så kan det være veldig farlig. Det kan være veldig skummelt. Og så er det sånn at jeg kan ikke bade, og når jeg dusjer, så må jeg dekke ordentlig til, sånn at det ikke blir vått. Så det er jo slitsomt. Med fistel så slipper jeg å dekke til i det hele tatt, og jeg kan bade og gjøre akkurat som jeg vil. Det var egentlig det som kom ut av den timen. Jeg vet ikke når jeg skal ha operasjon, men det får jeg vite snart. Så da er det bare å lene seg tilbake og vente på å få operasjonsdato, og så ta det som det kommer. Ha det!